Tore Jardar Vigenes, velkommen til Brunanes. Tusen takk. Du ordførerkandidat til De Grønne. Kan du fortelle litt kort om hva dette helt nystartet partiet for noe? Ja, vi er et helt annerledes parti enn alle de andre. Ingen parti lik som oss. Jeg skal ikke si så voldsomt mye om... Jeg liker ikke å snakke negativt om de andre partiene, men nå har jeg vært på mange debatter allerede, og hvis du sitter der i salen og i tvil hva du skal stemme, så blir du det i hvert fall etter en debatt. Fordi jeg tør å påstå at i Larvik, om du stemmer FRP eller SV, er nesten det samme. Alle er en sånn happy familie. Alle er positive og glade der sånn, i hvert fall de jeg har hilst på. Og alle vil det beste for Larvik. Men jeg tror ikke det går videre. Og der vil vi gjerne være med. Og vi har en del prinsipper som er veldig viktige, som vi gjerne vil få lov til å komme frem med. Vi er veldig små, vi er bare noen få engasjerte, og vi håper at hvis det er noen som ser oss nå, som har lyst til å engasjere seg mer sammen med oss, så det er hovedmålet nå, å vise hvem vi er. Altså, vi har også et kulturelt perspektiv. For oss er kultur og idrett en av våre kjernesaker, og det skal vi være en garantist på bygdene. Det er viktige områder for både fysisk fostring og psykisk stabilitet. Jeg vet at det er viktig for små bygder utenfor byen å ha en viss befolkning, sånn at den kan ha en infrastruktur. Og bussforbindelser er et av våre kjerneområder. Jeg som bor i Lågendalen, for meg er det lettere å ta bussen til Oslo. Det går ikke noe buss til Larvik. Så spør jeg deg, du er tross alt ordførerkandidat til Grønne. Hvem kan du være med å regjere sammen? Hva kan de grønne, hvis vi tenker litt blokk her? Da? Ja, det er det ikke vi vil. Nei, vi er ikke noen blokk. Vi vil ha med deg. Nei, altså, det er ufattelig unaturlig for oss å ligge langt borte ved FRP-siden. Vi ligger helt i andre rekke. Og det er nok andre partier vi vil forholde oss til. Men vi kommer til å samarbeide med alle, fra sak til sak. Det er vår greie. Vi skal liksom ikke være... Vi er ikke noe sosialist eller kapitalist. Vi blåser i disse ideologiene der, og så har vi en tanke om at vi skal dra samfunnet videre. Og selvfølgelig, det er mange du kan sikkert sammenligne oss med, men vi har en helt annen struktur enn de andre partiene. Allemannsretten er jo ganske tru her ute, og det har vært et visst frislepp siste periode. Hvordan er det de grønne forholder seg til allemannsretten på Strandsolen? Ja, altså det er liksom, det er vår kjerne her, sånn, her ute. Vi skal sørge for at det aldri skal være noe, altså her mokker ikke vi på noe. Ja, allemannsretten, den skal være, og den skal bli bedre. Det er poenget. Så bommer og gjerder og flytebrygger og hytter og... De kommer jeg og drar vekk. Med traktor? De drar jeg. Jeg tar med setoren, og så drar jeg det pokker i vold. Da ønsker jeg et godt valg, jeg tror jeg. Tusen takk.